Nei, faen! Hva faen er det du driver med, da? Nei, unnskyld. Unnskyld, unnskyld. Jeg skal fikse det der. Jeg får det vekk med en gang! Nei, det er mulig. Litt opp i skrevet mitt! Hva forbannet er det dust mongo-type? Tror jeg ho, eller? Ja, med alle de der hvite flekkene på den hosebuksa der, så begynner du faen meg lure deg. Gå på rommet ditt! Med en gang! Ja, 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 ja. Husarrest. Jeg møkler jeg å sitte her og se på det der dølle talkshowet med dere hver fredag likevel. Jeg går og ser på porno, jeg. Ikke lukk Pirate Bay! Jeg laster ned Nymphomaniac! Du, Børre? Ja? Har du tenkt på at Geir Bjarne er litt, litt annerledes? Jeg vet ikke. Det er vel sånn det er å være 54 da. Det er masse følelser, vet du. Nå? Er det noe liv i dere, søringa? Børre, det er et telegram til deg her. Jeg kommer på besøk litt senere i kveld. Hilsen din ukjente fetter fra Amerika. Ah, det er så jævla kult at du kommer på besøk til oss, altså. Miami Svein. Så jævla hyggelig av dere at du stoler på at jeg er en del av familien. Til tross for at dere ikke har sett meg. Nei, men det skulle bare mangle. Ja, jævla hyggelig. Vent litt, jeg må bare... Pass på at alle får nøyaktig likt, ellers så blir det urettferdig, vet du. Boring! Altså, herregud, Norge er kjedelig, altså. Du, nå tar vi oss en dose cola, og så gjør vi om hele kokken til en skikkelig ulovlig strippeklubb. Ja! Yeah! Å, fy flate! Har en begynt med Coca-Cola i pulverform i Amerika? Kult! Har du solo, eller? Ja, men stopp. Vent litt grann her nå. Ta masse dop og starte ulovlig strippeklubb her i mitt hus. Det kommer ikke på tale over mitt lik. Slutt da, Børre. Det er bare dette potetlandet Norge at folk ikke tør å gjøre ting som er litt annerledes. Slutt å være så konform og ukul, da. Ok, når du sier det på den måten. Fuck the Norwegian Society. Børre, du har rett til å holde kjeften din igjen. Alt du sier kan brukes mot deg, gir rett. Zachariasen, hva i helvete er det du driver med? Jeg sto og så på dere, og jeg hørte på dere utenfor vinduet. Og dere planlegger altså en strippeklubb uten gyldig løyve. Du, slipp meg løs, ellers så slår jeg deg ned. Ha, ja, vel, jaha, altså du truer en tjenestemann. Har du blitt politi, Zachariasen? Ja, jeg vet da faen i helvete hva jeg skal svare på det. Jeg ble så jævlig lei av den forpulte konforme jobben min som statlig ansatt postbud. Jeg fant meg en ny jobb. Ja, men politi er jo også eid av staten, din jævla skjeggete bavian. Har det aldri slått det dumme søringtrynet ditt at jeg ikke er en offentlig tjenestemann?